Hallo. Er du oppe med? Det er ny madrass, vel? Det var den som var problemet, det var ikke puta! Espen, jeg har skjønt noe jeg nå, altså. Nå har det gått opp et lys for meg. Nå har jeg fått en sånn indre kraft, det bruser i meg nå. Så nå er jeg tilbake. Kan ikke du bli med igjennom, da? Kan du bli med, du? Ja, men det blir jo ikke noe enden, Truls! Kan du ikke innse det, da? Hæ? Du er fullstendig uten regn, og det går ikke i gata. Hva faen er det du går ut i? Slåbrok? Er det slåbrok du går ut i, eller? Hæ? Du går ut i slåbrok, og jeg faen ikke sover skikkelig nok på 3 måneder, og du går ut i slåbrok! Ute!